New year, new me, ikke sant? Bullshit. Hei alle sammen, Ellen her, og velkommen til en ny video på min kanal. Og hvis jeg er litt rar stemme, så er det fordi jeg er forkjølet, og jeg har akkurat stått opp, så det er jo en super kombinasjon. Og hvis dere lurer på hvorfor det ser ut som at jeg ikke har sovet på 3 uker, så er det fordi jeg nesten ikke har det. Fordi jeg har snudd døgnrytmen, og så har jeg tvunget meg selv til å stoppe tidlig igjen, så ja, det er jo kjøpesmart. Ikke sant? I dag så kommer det i hvert fall en ny video. Woho! Videoen i dag blir en New Year's Resolution video, altså nyttårsforsett. Det blir en nyttårsforsett video, eller mine nyttårsforsetter 2018 video. Jeg vet ikke hva dere vil kalle den, jeg vet ikke hva jeg vil kalle den. Det finner vi ut av, ikke sant? Ja! I hvert fall, jeg sitter her med mitt hatende krus, hvor det står «Bah humbug, I bloody hate Christmas», som jeg fikk av en kompis for sånn 3 år siden, sånn at jeg har ikke peiling. Jeg elsker den koppen her. Den er super. Negativitet. Spre negativitet for en du kan. Ja! Så jeg sitter her nå. Har akkurat våknet med grønn te. Jeg liker egentlig ikke te engang, så jeg vet ikke hvorfor jeg drikker den. Usminket. Helt usminket. Dere kan se det. Og vi skal på familiemiddag om sånn 2 timer, så dette her må gå fort, og jeg må få redigert den her. Jo! Så i hvert fall, det er det som skjer. Ja, ikke sant? Jeg tror vi kan sette i gang og bare snakke om mine nyttårsforsetter. Vent! Før vi setter ordentlig i gang, ikke glem å kommentere den for hva et av dine nyttårsforsetter er. Kanskje vi har noen av det samme. I don't know, det finner vi ut av. Jeg tar og kommenterer tilbake i kommentarfeltet. Ikke sant? Yeah. Ok, da kan vi sette i gang. Let's go! Wee! Jeg har valgt å dele opp nyttårsforsettene mine i 4 forskjellige temaer, med da 3 innenfor hver. Så til sammen så blir det 4 ganger 3, som da blir 12. Ikke sant? Matematikk, 4, 8, 12. Ja. Og de 4 forskjellige temaene er helse, viten, karriere og annet. Så jeg tenker bare at vi kan sette i gang med å gå gjennom de, og vi starter selvsagt med helse, som er det viktigste av alt sammen. Man må alltid ta vare på sin egen helse. Let's go, ikke sant? Jo, aha, aha. Nummer 1, å forbedre kostholdet, fordi jeg føler at selv om jeg har fokusert mer på kostholdet mitt i året som har vært, og prøvd litt forskjellige greier, jeg har prøvd sånn raw vegan week, og jeg har prøvd å faste og sånne ting, så ønsker jeg absolutt å fokusere enda mer på kostholdet. Jeg ønsker å forstå mer av næringsinnholdet, sånn proteiner, mineraler, vitaminer, ja, generelt rundt næringsstoffene i det da. Det er viktig å få i seg de riktige stoffene, hvis ikke så går det bare nedover og til dunda, så puff! Eksplom. Her snakker vi bra i dag. Ja! Ja! Eksplom. Jeg mener eksplosjon. En annen ting er rett og slett å få et bra søvnmønster. Som dere sikkert ser, så er jeg veldig trøtt. Ja, og det er rett og slett fordi i året som har vært nå, så har jeg fått utrolig lite søvn av forskjellige grunner. Altså, jeg har vært nødt til å håndtere veldig mye stress, som har gjort at jeg har fått veldig lite søvn. Det gjør at jeg ikke får sove. Og i tillegg så har jeg hatt så mye å gjøre. Jeg har hatt så mange fokuspunkter, og jeg har rett og slett bare ikke prioritert søvn, og det ønsker jeg å gjøre mer søvn. Det er en viktig ting, det er noe av det viktigste du kan få. Og det siste punktet jeg har satt opp på helse er rett og slett å ta mer tid til meg selv, fordi jeg er ikke flink til å ta tid til meg selv. I året som har vært så har jeg prioritert alt annet og alle andre foran meg selv, og altså, jeg er veldig flink til å prioritere meg selv hvis jeg liksom trenger noe, hvis jeg vil ha noe, sånne ting. Men å prioritere my inner needs da, det er på en måte bare roe ned, slappe av, for eksempel sette seg ned med en bok og lese. Sånne ting som det er jeg ikke særlig flink til, så det ønsker jeg å prøve å gjøre mer av. Tema nummer 2 er viten, og som jeg akkurat nevnte i forrige punkt, liksom, så var det der med å ta mer vare på meg selv. Så nevnte jeg det der med å lese bøker, og det er også noe jeg ønsker å gjøre mer av. Jeg ønsker å lese minst 1 bok hver måned, fordi jeg elsket å lese før. Midt i ungdomsskolen så stanset jeg helt å lese, og det er veldig synd, fordi lesing er veldig bra for både hjernen, kunnskapen og fremtiden. Holdt jeg på å si. Så jeg ønsker å lese mer. Jeg har mange, mange bøker som er sånn bedriftssammenheng. Også bare noen skjønnlitterære. Jeg har så lenge hatt lyst til å lese det, men jeg har bare ikke hatt muligheten, eller tiden, eller kreftene, eller viljen da, til å rett og slett lese dem. Håper jeg klarer å opprettholde det, fordi lesing er noe som gjør at jeg slapper av, og det er noe som gjør at du på en måte er akkurat der og da. På en måte lever i nuet. En annen ting jeg har skrevet på viten er å fullføre andre videregående. Jeg har en veldig komplisert skolehistorie når det kommer til hvordan jeg gjør det nå med videregående, og det har dere forstått. Og jeg lover, det kommer en video på det. Jeg sier det alltid når jeg kommenterer utdanningen min nå, altså å ta eksamen artium. Men jeg lover, det kommer en video på akkurat det der. Ok, I promise ya, it's gonna come really, really soon, ok?
Så bare be patient, vær tålmodige, og så kommer det snart. Men i hvert fall, hovedmålet mitt nå for 2018 å fullføre andre videregående og begynne på tredje videregående og bestå i absolutt alle fag. Ok, siste greien innenfor viten rett og slett å lære mer om musikkprogrammering og det på en måte å faktisk produsere musikken. Jeg driver jo som låtskriver og topliner slash artist, altså synger vokaler. Men jeg ønsker også å lære litt mer om hvordan man faktisk produserer musikken. Jeg ønsker å forstå systemet som de bruker, programmene som de bruker, hvordan man kan lage forskjellige stiler og sånne ting. Jeg synes det virker utrolig interessant. Og siden jeg har mange venner, bekjente og kontakter innenfor musikkverden som driver med musikkprogrammering og musikkprodusering, så tenker jeg at det kan være greit å få litt mer viten om hva som egentlig liksom foregår. Ikke sant? Dere vet, tema nummer tre, Alamo. Karriere. Som dere sikkert har skjønt nå i året som har vært, så har jeg begynt å fokusere veldig mye mer på karriere og fremtiden og hva jeg driver med og jobber med. Jeg har nå tre forskjellige jobber. Jeg driver som låtskriver slash artist. Jeg driver som YouTuber, influencer, dere vet. Og så driver jeg også som sosiale medieansvarlig for noen kokker som kaller seg for The Flying Culinary Circus. Jeg vet ikke hvor lenge den jobben kommer til å vare, men jeg liker veldig godt å jobbe med dem. De er veldig hyggelige. Gå og sjekk dem ut, by the way. Og ja, jeg har i hvert fall ansvaret for deres sosiale medier. Så ja, så jeg prøver i hvert fall å fokusere litt mer på karriere, og følte derfor at det er nødvendig å legge på en måte inn en sånn liten greie da, til det. I nyttårsforsettene mine. Så først og fremst så er det første punktet å fokusere 100% på YouTube, og det er rett og slett bare ved å laste opp 100% på YouTube. Altså, laste opp på de dagene jeg skal, og laste opp gode videoer. Og det leder over til rett neste punkt innenfor karriere, og det er rett og slett kvalitet ovenfor kvantitet. Akkurat det der med kvalitet overfor kvantitet merket jeg veldig godt under julekalenderen som jeg prøvde å ha, som jeg avsluttet på grunn av personlige grunner. Det ble ikke noe særlig god kvalitet på videoen til slutt, og det var videoer jeg ikke kunne stå for. Så jeg ønsker å heller legge ut bare to videoer i uka med god kvalitet og ordentlig innhold enn en video hver dag som ikke er så bra. Så har vi siste punkt innenfor karriere, og det er rett og slett å fullføre mitt første manus. Jeg tror jeg egentlig ikke har snakket så mye om det, men jeg prøver å skrive manus innenfor en kort film og en serie. Jeg er veldig dårlig på å avslutte sånne ting, og liksom runde det av. Så det er det jeg prøver å ha som mål nå i 2018, å faktisk kunne avslutte og fullføre et manus. Jeg bryr meg ikke om hva det er, men jeg må bare ha noe ferdig. Det er i hvert fall det jeg driver med nå, og håper at jeg får gjort i 2018. Skrive og fullføre manuskriptet, et av dem som jeg har startet på. Så ja. Så har vi siste punktet, og det er rett og slett annet. Jeg visste ikke helt hvor jeg skulle legge de tingene som jeg fikk under der, så jeg bare kalte det for annet. Under der så har vi også tre ting. Shockingly enough, jo. Nummer en er rett og slett, det kan også gå under helse, men det er rett og slett å bli mer selvsikker. I året som har gått så har jeg merket at jeg har dyttet meg selv veldig mye ned, jeg har dratt meg ned, jeg har vært veldig negativ mot meg selv, veldig hard mot meg selv, og veldig usikker på det jeg gjør og hva andre tenker om det jeg gjør. Jeg ønsker på en måte å bare kunne gjøre det jeg vil gjøre, og mene det jeg vil mene, og si det jeg vil si. Nå ble det veldig mye sånn gjentakelse. Oi. Uten å være redd for at folk skal dømme meg for det, fordi folk vil alltid dømme deg for den du er og den du vil være. Det er ikke noe å gjøre med det. Du kan ikke, you can't please everyone, you know. Punkt nummer to innenfor annet rett og slett å forbedre fotoskillsa mine. Jeg er veldig, veldig glad i fotografi, og jeg elsker å ta bilder, og iblant så tvinger jeg vennene mine ut på fotoshoots, så sorry for that. Og jeg elsker å prøve meg fram i Photoshop og Lightroom og lære mer om etterarbeidet. Mest av alt så elsker jeg å ta bilder og bare være rundt folk og se hva jeg kan få ut av råmaterialet. Så jeg ønsker å lære mer om fotografi, både hvordan med innstillinger i kamera, lyssettinger, sånne ting, men også redigeringen og alt som der etterpå, fordi jeg liker fotografi såpass mye at jeg tenker at kanskje i fremtiden så kan det være en mulig karrierevei på et eller annet vis. I don't know. Uansett, det er en greie evne å ha. Det er greit å ha fine Instagram-bilder, ikke sant? Så har vi siste tingen for hele nyttårslista mi, og dette her er det punktet jeg tror kanskje jeg har klart å fullføre mest i 2017, og som jeg tror også jeg kommer til å klare så mye som mulig i 2018, og det er rett og slett å kunne reise et sted hver måned. I 2017 så reiste jeg nesten et sted hver måned. Jeg tror det var en eller to måneder hvor jeg ikke reiste et sted. Da kan jeg også lage videoer for dere, og videoer for meg selv, for min egen del. Jeg får sett ting, jeg får opplevd nye ting, og jeg må reise, jeg må se ting. Hvis ikke så blir livet mitt veldig, veldig kjedelig. Uansett hva som skjer her hjemme. Liksom, nå må jeg drikke mer te fordi teen min holder på å bli kald. Men ja, det her var i hvert fall alt for denne videoen her. Jeg håper dere likte det, og ja, New Year's Resolution er jo noe for seg selv. Det er jo vanskelig å opprettholde det, men det er derfor jeg har prøvd å på en måte
holde dem litt nede i år med forventningene og sånne ting, sånn at den lettere å gjennomføre. Håper dere kanskje fikk noe inspirasjon til hvilke nyttårsforsetter dere kunne ha. I don't know. Dette i hvert fall mine personlige. Og igjen, ikke glem å kommentere den for hvilke nyttårsforsetter du skal ha i år. Jeg ønsker dere alle sammen et godt nyttår. Vi snakkes i 2018. Sjuke greier. Da fyller jeg 18 år. What? Ok, kjempeglad i dere alle sammen. Bye, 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 bye.